Herregud, det er jo en måke. Men si noe, da. Den er sikkert syk. Det er vel ikke sikkert. Selvsagt er den syk, ellers hadde den jo fløyet bort. Ja, ja, vi får se det an. Se det an? Klokka er 11:30. Hva mener du vi skal gjøre, da? Jeg vet ikke. Det må være Chopin. Kanskje. Den står der ute enda. Hører du hva jeg sier? Ja. La den være. Jeg liker det ikke. Det gjør meg urolig. Akkurat som den står og venter på noe. Det er mennesker som venter. Hvis den gjør deg urolig, så gå heller og legg deg. Med måken sittende der nede i bakgården? Ikke vær latterlig. Kan du ikke ringe politiet? Nei, jeg kan ikke det. Klokka er 11:30. Det er natt til lørdag. Politiet har hendene fulle med hagledesperadorer og knivstikkere. Hva vil du jeg skal si? At min kone føler seg truet av en måke som står på en søppelkasse. Vil du ha meg innlagt på lukket avdeling? Jeg føler meg ikke truet. Jeg misliker å se at dyr lider. Den lider ikke. Jeg er sikker på at den har det helt storartet. Det kan du tro. Den har simpelthen bare falt i tanker. Herregud, må du begynne å flåse nå? Tenk hvis det kommer en villkatt. Det finnes nok av dem. Ja, da er jeg nok så sikker på at naturen vil gå sin gang. Kan du ikke gå ned og slå den ihjel? Gå ned og slå den igjen. Nei! Nå vil jeg ikke høre et ord mer om den fuglen. Jeg tror jeg varmer litt melke.
Kan du ikke komme og legge deg igjen? Nei, jeg tror jeg går meg en tur. Hvorfor må du ta sånn på vei for alt mulig? Jeg tar ikke på vei for noe som helst. Jeg går meg en tur. Det er jo ingen steder å gå nå. Det er midt på natten. Nei, men jeg går meg en tur allikevel.